Hei! Går du òg mer på tur i koronatida? Det er det mange som gjør. Vi har spurt Haugesund Turistforening og deres sporty medlemmer om de kunne gi oss noen turtips, og vi har fått mange gode svar. Så nå er det bare å spisse ørene og planlegge neste tur. Min tur den starter på toppen av steinskjellet ved Masten, og da går vi inn til Kringsjå. Og Kringsjå, når du kommer inn dit, så åpner det seg et flott landskap, åpent landskap, og det er resultatet av at det blir brukt og at det blir beitet. Og på Kringsjå så går det an å hilse både på villsauene og på høns og kaniner. Turen går videre til Buafjell. Og der er det flott utsikt i alle retninger. Og så går stien videre mot noe som heter Lusatjønn. Ved Lusatjønn så er det er en liten idyll. Der kan du finne en liten rasteplass med steinbord og steinbenk. Og der er det fint å ta pause. Så går det an å ta stier rundt omkring derfra og så tilbake igjen, men jeg vil anbefale å gå videre ned mot noe som heter Bårdshaugvatnet. Og det er en av byhaienes skjulte perler. En flott idyll nede ved vannet. Og dette er også det området hvor Haugesund Fjellag sin nye hytte skal komme. Det som skal bli erstatningshytten for Hovåshytta, som ligger for nær drikkevannet vårt. Den passer for de aller, aller fleste. Det er gode stier. Noen steder kan det være litt fuktig, og det er ca. 7-8 km, men den kan gjøres kortere. Min favoritt etter hvert er blitt Stølanhytten i Nedstrand. Han startet gjennom et gardstun, opp gjennom en traktorvei og oppover på en godt merket sti opp mot Badnavatnet, som det heter. Der er det skilting til flere turmål, faktisk. Der kan en gå til Dalvanuten, der kan en gå til Skrubbursnuten, der kan en gå til Rossafjellet. Men jeg liker best å gå videre da, til Stølanhytten. Fantastisk utsikt der oppe. Og returen kan faktisk gå samme veien tilbake, eventuelt via Rossafjellet. Eller en kan gå ned til Himmerkollen. Turen opp til Stølanhytten fra Guregjerdet må en regne en time og halvannen. Returen er jo litt avhengig da. Hva veien går, men da er det jo stort sett underbakke. Det er gode stigninger til å begynne med, men den turen egner seg egentlig for de aller fleste. Ikke for bratt og ikke for lange tur. Mitt turtips i dag, det er inn i Vindafjord fra Stokkadalen og opp til noe som heter Gaupefjell og Tordesnuten. Og da begynner du på en skogsvei, veldig fin, med grasdekke og flott skogbunn rundt deg. Og stiger relativt mye oppover, men allikevel veldig fint og lett å gå. Når du kommer opp forbi stigningen på en måte, så kommer du opp i nesten litt fjellterreng med lite vegetasjon, så du får en fantastisk utsikt over hele Vadsbygda. Og når vi kom fram til Gaupefjell, så ser du faktisk fire fjordarmer som krysses, blant annet Yrkjesfjorden og Krossfjorden. Så gikk vi da opp til Tordesnuten. Og der sto det et skilt med bilde eller en tegning av Tordes da, og en liten historie om Tordes. Så da, under svartedauden, var eneste som overlevde inne i Stokkadalen.
hun lurte jo på om det var andre mennesker i nærheten, og så så hun at det røyk fra andre siden av Raunes, og så dro hun ned til fjorden og høya og fikk svar da fra selvfølgelig en unge gutt. Så kom roene og hentene, og disse slo seg ned i Stokkadalen og er utgangspunktet da for alle som bor i Stokkadalen, heter det i segnet da. Selv om det var litt stigning til å begynne med, så var det veldig fint å gå, og jeg vil si at dette er en tur som de aller fleste som går på tur kan gjennomføre. Mitt turtips, det er kyststien i Haugesund. Den går fra Killingemoloen, forbi campingplassen på Haraldshaugen, via Garsvika, ut til fyret på Kvalen, og videre forbi Kvalsvik og nord til Skjeljavika. Og egner seg supert både som en romantisk solnedgangstur for to, eller å ta med ungene for å oppdage sjørøverhuler, bunkerser, lete etter krabbe i stranda, eller kanskje finne seg en fin plass å grille. Og så hele turen, den er vel ca. 3-3,5 kilometer en vei. Og du kan gå frem og tilbake. Eller du kan gå en liten rundtur, men da må du over på veier. Jeg snakket om en liten hula som heter Sjørøverhåla. Det er litt sånn spennende og litt skummelt å gå der, men gå der helst når det er fjæra. Og du kan finne små viker, så du kan finne ditt eget hemmelige favorittsted. Eller du kan rett og slett bare studere andre folk, eller fugler, eller bølgene som slår. Og jeg vil virkelig anbefale å ta en tur når det er skikkelig ruskevær. Det er flott med tanke på bølger som slår innover land og veldige naturkrefter. I tillegg så har du jo disse her hestene som står ute, som også er et sånt kunstverk, The Rising Tides, som står litt nord for badeplassen Kvalsvik. Så får jeg bare ønske dere riktig god tur. Og bare si det at det er mange som reiser langt for å få se så fine solnedganger som den du finner der ytterst på Kvalen. Jeg skal ta deg med til Håfjellet i Etne. Du kjører til Håland og parkerer der. Der er det et godt merket sti, og du går opp gjennom til Nesestølen. Videre så er det oppover. Det er litt bratt noen steder, men det går fint. Du går videre opp gjennom, og du kommer opp til 937 meter med en fantastisk utsikt over Sunnhordlandsbassenget, Rosendalsalpene og Skåneviksfjorden. Nydelig! Den er 4,8 kilometer hver vei, og det tar ca. 3-4 timer tur og tur, vil jeg tro. Ta gjerne teltet med. Det er en nydelig solnedgang. God tur og nyt utsikten. Jeg vil ta dere med til Sveio til Trollavassnippen som turtips. Det er den høyeste toppen i Sveio, på 432 meter, vel, ja. Og den kan du nå ifra flere plasser i Kleivå. Gamle ungdomshus er den mest vanlige plassen å gå opp. Det er litt bratt opp, rett bak. Jeg liker den helst å gå ifra Holsvik og ifra Ålfjordsida, fra friluftsområdet der. Der er det en del lengre, men mye flatere og finere. Og, fantastisk fine tjørner og vatten der med masse vannliljer. Målet er jo toppen, men jeg liker godt turen. Se meg rundt og se på fugler og planter. Den tar en 3-3,5 time cirka. Det er en tur for alle, ja. Har du litt mer fres igjen i beina, så kan du ta deg en tur til Røysanes, på fortet der på Titlesnes, og så ut til det nordligaste punktet, når du gravrøyser det. Så får du med deg det også. Ja, god tur, ja. Ja. Og mitt turtips er valhest.
Så vi kan gå ifra Stakkestad og Aksdal og Sundfør. Og Stakkestad, der bruker de en god time, en halvannen time opp, men ifra Aksdal er det litt lenger. Og har ikke peiling på Sundfør, det har jeg aldri gått. Og det er den høyeste toppen i ytre del av Haugalandet nesten. Ja. På veien til Valhest da, er det en plass lenger nede som heter Amlia, og der ligger det en stein under som heter Dordisteinen. Og den står, kan jeg google litt, kan jeg finne ut hvorfor den heter det. Og oppå, rett oppifra den, oppå den i berget der, ligger det en stein som heter Songsteinen. Det er sånn en voldsom jernholdige stein. Og turen den passer for alle. Til Valhest går de med unger i meis, og de er ikke rullestol og gåstol, men ellers så passer for de fleste. Ja. Og god tur. Ja. Jeg har en veldig fin familievennlig tur på Vestre Bukken, som jeg vil gjerne formidle litt. Det er en tur på 4 kilometer tur-retur. Og det heter Ådnanes, en gammel bostadplass ved kysten ved Grønnestadvågen. Og den stien er så idyllisk. Den svinger mellom buskene og småtrær og lyng. Og litt opp og litt ned. Og så kommer den ned på en gammel kjærevei. Og kjærevei fører du ned til sjøen. Området er en paradis. Du kan se alle disse gamle hustuftene. Og det er kusom, og det er fiole, og det er fugler som synger, og en idyllisk lekeplass for unger, piknikplass for familie, og bare slappe av. Før du går tilbake sommervei. Og det var nå det. Da har du gått 4 kilometer på en idyllisk plass. Og så har jeg en liten tips til. En familietur til Føy nå. Der får du båttur for Indre Kei, og da har du mange turmuligheter. Og de er merket, og på Føyene er det ikke engang bil. Så det er en fredelig plass på denne jord. Du kan vandre til et gruvesamfunn, og vandre til en graveplass hvor en sørøy kongen har blitt begravd. Og du kan vandre overalt. Altså, er det en nylig liten butikk hvor du kan kanskje kjøpe is og litt sånne ting og slappe av. Og veldig idyllisk plass. Og god tur, enten du velger Føyene eller du velger Ådnanes på Vestre Bukken. Vær så god. Jeg har et kjempekjekt turtips å komme med. Det går til Steinslandsnuten inn i Vats. Og der er det lett å komme til. En kjører til Vats. Jeg kommer til noen svære drivhus, og så tar en opp en plass der det står Aurdal. Og der er det en fint tilrettelagt parkeringsplass. Så går du oppover terrenget og kommer til flere fine plasser tilrettelagt med bord og middag kan du ha med deg. Kommer du opp der, så kan du gå skilta tur til Steinslandsnuten. Og hvis du synes den turen blir litt kort, den er vel på 3 timer gjerne, så kan du forlenge den med å gå bort til Svalefjell, som ligger litt lenger øst, der du ser ned på veien mellom Ølen og Sandøy. Og så kan du ta samme veien tilbake igjen. God tur! Ja, veldig bra. Jeg har et turtips i Skjold. Det er Sølvåsen. Det er en veldig fin familietur. Korte, 5 kilometer tur-retur. Det går en del på traktorvei først, så 2/3. Og så er resten på sti. Når du kommer opp, så får du 360 graders utsikt. Så du ser fra alle kommunene, fra Bømlo til Vindafjord. Og som sagt, en familietur. God tur! Hei! Tore Haugen, daglig leder av Haugesund Turistforening. Håper du har blitt litt inspirert av disse turtipsene. Vi vil gjerne ha deg med på tur
Kort tur, lang tur. Det viktigste er å komme seg på tur. God tur, og husk å melde deg inn i Haugesund Turistforening.